Forelska i Arendal. Jeg har sølvbryllup med Arendal. Det er nemlig akkurat 25 år siden jeg flytta hit. Nesten hjem. Jeg er fra Risør. Jeg var litt nervøs. Var dette lurt? Jeg husker den første tida da jeg spaserte i pollen og prøvde å gjøre meg kjent med den nye byen min. Jeg holdt godt tak i ungene mens bilene dundra forbi. Men jeg trivdes allikevel. Byen var jo så mye annet. Så ekteskapet med Arendal holdt. Dessuten, men dette må bli mellom oss, det var kort vei til gamlekjæresten, altså Risør. Men trauste ektefeller kan noen ganger blomstre opp på en måte en ikke hadde venta. I mitt og Arendals ekteskap skjedde akkurat det. Det første byen gjorde var å stenge pollen for biltrafikk og åpne nytt bibliotek. Og rundt den berømmelige syvårskrisen åpna Arendal kulturhus og kunstisbane på Myra. Og Arendal ga seg ikke med det. Hva med tennisbane og håndballbane i Sør Amfi? ØIS Arendal vinner cupfinalen og tar sin første NM-gull! Ja, da er det bare å lage bølge! Utendørsbasseng i gjestehavna. Vitensenter. En park i Barbu. Og kunne det friste med et nytt museum på Kuben? Ute amfi og scene på Kanalplassen? Eller Kulturkammeret? Kan vi by på en badeplass på Løkholmen og nye skiløyper på Myra og i Bymarka? Det var liksom ingen ende på gavedrysset. Er det rart jeg ble sjarmert? Men det hender lysten til å gi gaver går over grensen for det vi har råd til. Vi hadde en sånn opplevelse i fjor. En dag sto det nemlig en glassheis der. Det måtte vi snakke om. Lenge. Men så var jeg jo ikke dummere enn at jeg tok heisen i bruk. Og i likhet med et litt for dyrt smykke, syns jeg rett og slett den kler meg. Jeg stiller meg på plattformen på toppen av heisen og ser utover byen og mimrer om riktig gamle dager. Med rutebilstasjonen og det gamle arenasenteret. Nå er de borte, og jeg savner de litt. Men er det egentlig rutebilstasjon og arenasenter jeg savner? Er det ikke heller det å være ung og nyhekta på livet med solskinn og penger i lomma? Det er ikke lett for en sølvbrudgom å konkurrere med det. Men så legger noen en hånd på skulderen min, og jammen er det Arendal som hvisker noe inn i øret mitt. Se der nede, mellom pollen og Kittelsbukt. Tenk å få en kanal der. Og Knubben i Galtesund. Åssen ville det vært med et skikkelig badeanlegg med brygge og amfi? Noe å tenke på? Jeg kjenner at byen min bærer åra sine godt. Og det skulle ikke forundre meg om det blir et kyss i heisen ned. For jeg er forelska i Arendal.